andre derivasjonstesten. La oss se på en figur som illustrerer andre derivasjonstesten, og da ser vi på denne tredjegradsligningen, som vi så i en tidligere video hadde følgende andre deriverte. F dobbelt derivert av denne er 6x minus en halv, slik at vi umiddelbart ser på denne faktoriserte formen at nullpunktene til en andre deriverte er en halv. Og da ser vi at til høyre for en halv så er en andre deriverte positiv, og til venstre for en halv så er en andre deriverte negativ. Og hvis vi skal se på de lokale ekstremalpunktene, så er dette her et lokalt maks. Og det her er et lokalt minimum. Og det her kan vi også avgjøre, selv om vi ikke tegner en figur, så går det an å avgjøre utifra den andre deriverte om de lokale ekstremalpunktene er et maksimum eller minimum. For da ser vi her at et lokalt maks, det ligger her, og da en andre deriverte negativ. Her er et lokale ekstremalpunktet et minimum, og da en andre deriverte positiv. Og dette er ikke noe tilfeldigheter, det er faktisk en læresetning, et teorem eller andre derivasjonstesten om du vil, som sier noe om nettopp dette. Og den sier at hvis vi har et kritisk punkt C, og det kan være dette, eller dette er et eksempel på et kritisk punkt, hvor den første deriverte er lik null, og det er de jo her, for her er jo stigningstallet lik null, så her er den første deriverte lik null, da gjelder at dersom den andre deriverte i det punktet er negativ, så er det et lokalt maks. Hvis den andre deriverte er null, så gir ikke testen noen relevant informasjon. Og hvis den andre deriverte er positiv, så er det et lokalt minimum. Akkurat slik som denne figuren illustrerer. For her er den andre deriverte negativ, da er det et maks, lokalt sådan. Her er den andre deriverte positiv, da er det et lokalt minimum. La oss se også, det var andre derivasjonstesten, la oss se på en annen situasjon som er ganske lik. Og dette er samme figuren igjen, men her ser vi kun på første deriverte i stedet for andre deriverte. Og da ser vi at det her var jo fortsatt lokalt maks. Og det her er fortsatt et lokalt min. Det er samme tredjegradsfunksjonen vi ser på, nemlig denne. Og da ser vi at her går den første deriverte fra positiv til negativ. Da tilsvarer det et lokalt maks. Og her går den første deriverte fra negativ til positiv. Da er dette et lokalt minimum. Så da kan vi repetere en læresetning vi så på tidligere, nemlig at dersom f er kontinuerlig, det er en teknisk antakelse da, så er de lokale ekstremalpunktene assosiert med f av x, der f av x skifter fortegn. Altså, om den første deriverte går fra pluss til minus, så er det et maks. Om den første deriverte går fra minus til pluss, så er det et minimum. Akkurat i henhold til denne figuren. Så, summa summarum, hvis vi legger begge læresetningene på ett brett, så vil jeg kalle det her for andre derivasjonstesten. Det er en måte å gjøre det på. Og finne ut om det er et lokalt maks eller minimum vi har. Det her vil jeg kalle første derivasjonstesten, som gjør samme jobben. Første derivasjonstesten. Og om vi bruker den ene eller den andre for å finne ut om det er lokale maksimum eller minimum vi dreier om, når vi for eksempel ikke plotter figuren, men bare har en funksjon, det er et spørsmål om hensiktsmessighet fra den ene situasjonen til den andre. Men som sagt, for å finne ut om vi har et maks eller min, så kan vi gjøre det på flere måter. Vi kan for eksempel gjøre det på andre derivasjonstesten eller første derivasjonstesten. Det varierer litt fra situasjon til situasjon.